skal jeg finne meg da? Herregud, jeg har ikke brillene på. Jeg jo veldig glad i å være sammen med folk, og jeg glad i konkurranser, så dette her jo egentlig helt sånn topp for meg. Og for å lov til å henge sammen med så mange fine folk. Henrik, Thomas, Linni, Solveig. Solveig. Ok, og hva det? Briller. Der står Solveig Kloppen. Solveig Kloppen her. Vi skal gå i blinde. Det tror jeg også. Du god på det, Espen? Jeg god på å gå i blinde. Jeg gjør det for mesteparten av tida. Finne vår plass. Ja. Hva i helsike er det jeg med på? Ikke peiling. Å, fy faen. Det er svært, ass. Vi har ikke peiling på hva vi skal. Men jeg kjenner på nervene. Jeg hater ikke vite hva som skal skje. Se her, ja. Ok. Mange kjente fjes. Christian, som jeg har vært på TV med mange ganger. Henrik Borg, Morten Botten. Og så ser jeg mange som jeg har sett på TV tidligere. Så det ganske kult, og studio gigantisk. Og når jeg kjenner nervene, begynner å komme allerede. Kjære deltakere. Velkommen til Siste mann ut. Norges største kjendiskonkurranse, der den mest allsidige av dere skal gjennom 39 konkurranser i alt mellom himmel og jord. Den mest uheldige av dere får dessverre bare være med på én. Jeg heier på dere alle sammen. Men etter hver konkurranse kommer en av dere til å måtte forlate konkurransen. Det eneste dere må unngå er å ende helt sist. Første konkurranse er enkel. Finn utgangen. Alle kan ta på seg bind for øynene. Når startsignalet går, skal dere fortest mulig finne den eneste utgangen. Siste mann ut døren blir første mann til å dra hjem. Taktikken så enkel som at hvis du kommer nest sist hele tiden, helt til finalen og da vinner, så det null problem. Så det handler om ikke å bruke krefter og ære, ikke sant? Jeg stresset. Det skal ikke være første mann ut, ass. Det gidder jeg ikke. Jeg holder meg der, ja. Ja, det liksom lov å hjelpe? Kan vi liksom støtte oss til hverandre? Det riktig? Det faen bare noe. På byen, innimellom, så går jeg i blinde, men nei, altså, jeg egentlig bare lurer liksom på hvis vi går i veggrep og sånt, og hvis vi slår et alt hendene og sånt, da er ikke jeg som vil dette jobben etterpå, men jeg gleder meg. Egentlig så følte jeg først at ja, men dette kommer til å gå veldig fint, for jeg har den utgangen ganske sånn rett bak meg. Men selvfølgelig, det var ikke så enkelt. Vi skulle ut og gå. Og så følte jeg likevel at jeg hadde sånn, ganske god kontroll på hvor jeg var i rommet. Men så skulle vi snurre. En. Snurre fem ganger, og da bare mistet jeg det. Fire. Og fem. Da ønsker jeg dere lykke til med å finne utgangen. Husk at siste mann ut ute av konkurransen. Dere kan begynne på mitt signal. Lykke til! Taktikken er å skynde seg litt sakte. Tenker jeg det er lurest. Det føltes ut som jeg hadde riktig retning. Den kjente liksom siden av døra. Ja! Yes, jeg trygg. Man følte at man hadde null kontroll, men så hører man liksom at folk roper og sånn. Ja, man må gå etter livet, ikke sant? Nå har halvparten av dere funnet utgangen. Gratulerer. Til dere andre, nå begynner det å haste. Jeg vet jo at den ringen må være foliert på. De har ikke malt den ringen, så jeg krabber ned og føler meg fram til jeg finner den kanten på den folien. Da visste jeg at jeg var på den røde ringen, og så var det jo bare å høre folk som smalt i veggen her. Hva med Tara? Altså, Linni og jeg fikk så høy puls da vi skulle sette i gang, at vi ble så trygge og glade av å finne hverandre og holde hverandre i hånden. Har du en følelse? Nei, har du? Nei. Jeg bare hører masse bråk der borte.
kjempefint. Vi hørte masse roping og snakking, og så ble det egentlig ganske stille. Og det var jo et tegn på at de andre hadde kommet seg ut. Avine! Er det ikke noe bortskole? Hvordan skal vi gå bort? Hæ? Ja, men der det. Det var grei skuring, det. Her! Veldig deilig følelse da vi endelig kjente det der glitteret. Traffet den der rilleveggen på konteineren, og da tenkte jeg, nå er jeg her. Men i total feil vei. Det er bare dere igjen, Annema og Lise, og bare en av dere får være med videre. Gikk jo altså i sneglefart, livet fra trynet. Jeg var skikkelig dårlig på å være blind. Som stod på innsida der, og Annema, ikke sant? Så skjønte jeg jo det at jeg var sistemann da. Jeg hadde faktisk ikke ventet at jeg skulle være sistemann på første konkurransen. Jeg klarte at jeg skulle jo ønske at jeg hadde vært der lenge, men det går bra. Ta på vind med samme sinn, og ja. Kjære Annema, det er ikke rart det er krevende å finne utgangen når man ikke ser noen ting. Uheldigvis for deg fant alle de andre den før deg. Og reglene er jo enkle. Du endte som nummer 40, og er første mann ut av siste mann ut. Tusen takk for innsatsen. Noen må gå først, og det ble denne gangen med Annema. Jeg ønsker de alle andre lykke til videre. Måtte den beste vinne. Og da vi kom inn her, så roper jo jeg yes. Det skal jeg ikke gjøre i en eneste konkurranse til. Fordi når jeg tar av masken, så er jo alle her bortsett fra to. Jeg har jo lært to ting. En, jeg må ikke stole på magefølelsen min. To, er kanskje ikke Linde jeg skal lede meg på videre. Altså, jeg synes vi er et veldig godt lag, men kanskje alltid si en konkurranse. Ja. Kjære deltakere. Så lett er det altså å gå videre i siste mann ut, men så lett er det også å ryke. Og neste mulighet er kun få minutter unna. I den svarte boksen vil det alltid ligge en gjenstand som er knyttet til neste konkurranse. Og Mari og Mia, dere kan få gleden av å avsløre første leder. Ok. Skal vi se. Lokker bare hele. Hele. Oi! Papirfly! Meg og Mia fikk lov å åpne hintet, og der var det papirfly. Og denne gutten her, den kan papirfly, for han har yngre brødre. Så jeg tror jeg skal få gå det papirflyet mitt ganske langt. Denne skal jeg vinne. Oi! Kan jeg se på det? Taktikken i brettingen er jo å bare vise alle hvordan du lager flyet mitt, sånn som jeg gjør det. På tuppen, liksom. Og så skal de få lov å prøve, men jeg har en liten XS i ærmet, og det er å rive bak på vingen, for da flyr han enda lenger. Men det får ikke de andre vite. Yes! Hvem har vel ikke drømt om å få ordentlig luft under vingene? Neste konkurranse er noe samtlige her har gjort en eller annen gang i livet. Men for en av dere blir det likevel det siste dere gjør i siste mann ut. Dere skal brette og kaste et papirfly så langt dere kan. Jeg kan et papirfly som er dritbra, og som er veldig lett å brette, og som kan fly veldig langt, så vidt jeg vet. Så har jeg aldri prøvd å kaste det i en sånn stor hall før, så det kan bli spennende. Dere får nå 3 minutter til å brette det dere mener er det perfekte papirflyet. Eventuelt et fly som kommer seg akkurat over 5 meter. Det er godt nok til å få dere videre i konkurransen. Dere kan begynne på mitt signal. Lykke til!
fem meter er langt. Jeg er ikke så langt. Jeg synes fem meter er dødslangt. Få høre se teknikken din. Hva er planen, Joachim? Nei, men jeg kan ikke vise det. Det er hemmelig. Håper at jeg klarer å holde roen. Som er vanskelig når jeg er en homo med dårlige nerver. Bare brette det, og så håper jeg det går rett til veien. Bare... Har du en plan? Ja. Har du? Ja. Hva er planen din? Kasten over fem meter. Kjempeplan. Ja. Kjempeplan. For en ryt. Da får du styggast. Vi skal ikke brette på vanlig ark. Her snakker vi papp, altså da kartong, som det heter i gamle dager. Som gjør at flyet blir mye tyngre foran. Og det var jeg usikker på hvordan flyet kom til å reagere på akkurat det. Ja, veldig smal. Nervene er på plass. 118 i puls forløpig. 118 i puls. Det er alt for høyt for papirfly. Hva sa han? Jeg tror alle som var jævlig glad for at jeg ikke jobbet i barnehage. Jeg hadde ikke klart å lære noen noe som helst. Å, fy flate! I første runde er det om å gjøre å kaste papirflyet over femmeterstreken. Gjør du det, er du videre. De som kommer på kort møtes til omkast i elimineringsrunden etterpå, hvor den som kaster kortest må forlate konkurransen. Fra en skala fra 1 til 10 så har jeg 10 pluss konkurranseinstinkt. Jeg skal også vinne. Det var så deilig. Tenk hvis jeg slo 39 stykker. Veldig selvsikker på meg selv. Og det er jo fordi jeg har kastet veldig mye papirfly opp gjennom årene. Nå er jeg ute. Jeg er 39 stykker. Dette går ikke. Fy faen, så sur jeg var. Jeg er ganske lugn i det jeg skal skyve flyet av gårde. Så ser jeg jo at Arman har bygd akkurat samme fly som meg. Det går rett i bakken. Han må ha bretta dårlig, for jeg har fortsatt sett litt. Kasser. Hva skjedde med det? Det gikk rett av skogen, rett og slett. Ja da. Oi! Fy faen, det er fly! For et fly! Gratulerer til alle som fikk flyet over streken. Arman, Henrik og Espen. Dere må videre til utslagsrunden og håpe at noen i neste pulje møter dere der. Dere kan begynne på mitt signal. Lykke til! Jeg ser at de andre er så flinke, og de har ganske sånn enkle papirfly. Så begynner jeg å tenke sånn, å nei, nå har jeg laget et litt for komplisert. Men man må bare gjøre sitt beste. Oi. Aldri sett et papirfly gå så kort, faktisk. Så det må jeg bare stå i. Dette nailer jeg. 5 meter er veldig kort. Dette kommer til å gå bra. Jeg var så forberedt på å se det flyet seile av gårde. Så det var egentlig et sjokk at det falt til bakken så raskt. Det er en skuffelse, rett og slett.
Greia med papirfly er at det er så mye som kan gå galt uten at man aner hvorfor. Så hvis det er litt skjevt, så går det plutselig bare i sirkel. Det hadde vært dumt å havne sånn minus 10 meter. Får tilbake på plassen sin, da. Det var jo det som ikke skulle skje, helst. Kjære Nora, Henrik, Arman, Espen, Stinius og Solveig. Det var bare dere som ikke klarte å kaste papirflyet over 5 meter. Er det flyet som er problemet, eller er det piloten? Dere er nå alle sammen i utslagsrunden, men heldigvis er det jo bare å unngå å kaste aller kortest. Den av dere som gjør det, må dessverre forlate siste mann ut. Jeg heier på alle! Ikke tenk på at vi ser på! Det er mulig jeg har stresset litt, og så har jeg brettet den litt feil, for den ser litt sånn misfostret ut foran der. Så det er noe som har skjedd. Og så lavt! Nei! Henrik, kom igjen! Heia! Men hva er greia med å sitte så lavt? Oi, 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 oi! Jo, er lengre. Er det lengre. Er det den som får det lengst? Nora, ditt fly er foreløpig kortest. Jeg gikk akkurat på håret, altså. Kom igjen, Espen. Nå ligger jo Nora helt desidert i bånd der, så jeg tar en sjanse på en liten dytt. Så er det i hvert fall ikke hasta la vista meg, men da er det hasta la vista Nora. Det ligger for Nora nå. Ja. Ja da. Nå trenger jeg ikke engang kaste 5 meter. Så nå er det nok greit å bare ta det veldig rolig. Jeg ser andre vei. Det var veldig lettende. Tenk å være så nervøs for dette. Det er jo helt idiotisk. Skikkelig nervebrak, rett og slett. Jeg har ikke lyst til å ryke nå. Det er trist at Nora ryker, men det er deilig å slå henne også. Det blir litt trist, da. Det var veldig kort opphold. Og så var det så nydelige mennesker, så jeg skulle ønske at jeg kunne blitt litt mer kjent med de. Kjære Nora. Du hadde sikkert luftige ambisjoner da du kom hit i dag, men det flyet ditt krasjlandet dessverre rett etter avgang. Det samme gjorde dine muligheter til å vinne siste mann ut. Trøsten får være at du ikke endte helt sist. Du ble nummer 39. Tusen takk for innsatsen. Jeg var mest redd for å ryke aller aller først. Så nummer to er jo sånn, ja, det var dritt det også, men i hvert fall ikke først. To deltakere færre i salen. To hindringer færre å overvinne. Det er straks klart for tredje hinder. Daniel og Lise, vennligst avslør neste ledetråd. Ja. Ja, er du klar? Jeg er klar. Ok. Ja, det. Klokko. Jeg tror det har noe med tid å gjøre. Jeg kan liksom time hvis jeg vet at jeg har noe i ovnen, for eksempel. Skal stå 7 minutter, så har jeg en sånn ganske god følelse av hvor lang tid det er. Men nå er vi i en helt annen setting. Jeg skal jo som musiker egentlig ha ganske god time, da. Men jeg vet om det henger sammen med deg. Jeg tror du har en fordel, da. Jeg er veldig usikker. Jeg har ingen formening om jeg er god eller dårlig. Det er sånne oppgaver som er bare helt i det blå. Nå er vi klare. Keep the beat. Keep it going. Og jeg er klar for å holde tiden eller ryke på tid, ja, altså. Let's see what happens. Det finnes et samisk ordtak som lyder
Tiden er et skip som ikke kaster anker. I neste oppgave vil vi teste deres indre klokker. Hvor kjapt er egentlig et sekund? Hvor langt er et minutt? Det må dere finne ut av nå. Dere skal sitte på hver deres stol med bind for øynene og prøve å telle dere frem til 3 minutter. Når dere tror at 3 minutter er gått, reis dere opp. Den som reiser seg lengst unna 3 minutter er ute av konkurransen. Skjønte jo det relativt fort med så klokka at det var et eller annet med å time tiden. Og jeg har jo ikke gjort akkurat det å prøve å beregne tid før, men jeg er veldig opptatt av tid. Alt i min hverdag handler om å styre tiden. Dette bør jeg klare. På kjøkkenet handler det masse om timing. Dette bør jeg faktisk ha ganske god kontroll på. Hvis man skal komme videre, så holder det egentlig bare å komme mellom den første og den siste. Planen min for å komme meg lengst mulig er jo å prøve å legge meg inn på midten. Hvis jeg prøver å være best her, så ryker jeg på det, på å bli for fancy. Dere skal straks begynne å telle. Hvilken strategi er den rette her? Jeg har lest et sted at et gjennomsnittlig samleie varer om lag 3 minutter. Jeg vet ikke om det hjelper noen av dere her og nå, men håper at den indre klokka er intakt. Og at dere klarer å håndtere eventuelle forstyrrelser underveis. Dere kan begynne på mitt signal. Lykke til! Jeg sitter og teller da, holder takten, er ganske på sekundet, jeg føler liksom det. Jeg har tross alt drevet med musikk hele livet, så det liksom bare går inn i din indre dans, din indre groove, og så la den gå, og så stole på at da er du på skli. This sounds good, man. For å gjøre oppgaven hakket mer krevende, blir det nå en rask bingo her. Og jeg trekker første tall. B14. Birger 14 er første tall. Det var jo veldig irriterende med det bingo-greiene, men satt og vugga en sånn liten valsetakt. 1001, 1002, 1003. Andre tall er G47. Jeg satt jo sånn da, med fingrene opp i øra, og følte at jeg klarte å sjalte det ut ganske greit. Tredje tall er N32. Nils 32 er tredje tall. Jeg skjønte jo hva de prøvde på, så jeg bare ignorerte det. Fjerde og siste tall er O69. Olga, 69, er fjerde og siste tall. Jeg ble litt nervøs når jeg sa at ingen andre hadde røst seg. Og så tok det ikke veldig mange sekunder før jeg tror Thomas røste seg. Og da tenkte jeg sånn, ok, jeg tror han er god på det her. Så da følte jeg at jeg var litt innenfor. Jeg tror han var ganske sånn i nærheten til 3 minutter. Jeg sitter og teller, og så føler jeg at jeg kanskje har telt litt fort. Så jeg prøver å slowe litt på slutten. Alle stirret på meg og bare tenkte hva som skjedde med henne. Liksom. Jeg har 8 da, 37 andre, og så sitter hun og bare ser på henne. Jeg føler som den idioten.
Hvem var det? Var det Assad? Jeg ser alle andre står. Jeg følte jeg fikk et blikk fra Kvammen som var sånn... Hvor dårlig? Altså, timing, er det mulig å ha? Jeg ble jo veldig overrasket når jeg så at alle sto. Når jeg tar av meg bindet, så ser det ut som jeg er nærmest siste mann. Jeg lurer på hvem som er best. Jeg har veldig lyst til å vite. Dette tok tid. Nesten alle satt lenger enn 3 minutter. Men Henrik Mortensen, ja. Du reiste deg aller først. Ja. Etter 2 minutter og 42 sekunder. Ja, det er bra. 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 Så ble det veldig jevnt og spennende helt til slutt. Det var nemlig 2 av dere som satt henholdsvis 5 minutter og 25 sekunder og 5 minutter og 26 sekunder. De to var Halvard og Assad. Og den som satt lengst var Halvard. Jeg gikk for en 5-minutterskonkurranse i stedet for. Tenkte at det var greiere. Men jeg kan si at jeg viser at jeg har da en enorm indre ro som jeg ikke var klar over. Jeg bare kan ikke forstå at jeg har sittet nesten dobbelt så lenge. Da hadde jeg aldri trodd at jeg var så langt ute å kjøre. Jeg liker ikke å vinne når jeg er så ræva. Men det er jo veldig deilig å vite på det. Jeg har jo lyst til å fortsette. Kjære Halvard. Det sies jo at tiden leger alle sår, men det gjelder dessverre ikke deg denne gang. Din indre klokke må nok på reparasjon. For du reiste deg ikke før 5 minutter og 26 sekunder var gått. Du endte derfor sist i konkurransen, som nummer 38. Tusen takk for innsatsen. Jeg må aldri melde meg på noe som har med fallskjerm å gjøre. Jeg kan hende at jeg teller 1001, 1002, 1003, og innen jeg har kommet til 1003, så har jeg fort falt 3000 fot, jeg. Rett ned på bakken og splatta utover. Deltakere, hør etter. 3 deltakere allerede måtte ta den tunge veien ut av konkurransen. Hvem blir den fjerde? Det er straks klart for dagens siste konkurranse. Egor og Lini, vennligst avslør ledetråd. All right. Champagne! Woo! Yes! Det må være løping. Tror jeg. Kanskje på hodet? Nei, det er sånn her. Jeg synes det skulle vært drikkekonkurranse her. Jeg håper det er drikkekonkurranse. Det hadde vært veldig deilig etter en så lang dag med så mye adrenalin og nerver. Og roet ned med... 1, 2, 3, 4 glass rødvin i champagneglass. Jeg tror at vi skal gå en slags hinderløype med masse glass. Jeg fulgte med da jeg var i Sverige nå, forhelt. De går legit gjennom de verste folkesmengene sånn her. Man må holde sånn med fingertuppene, tror jeg. Ja, jeg har bare sett når jeg blir servert. Men jeg vet ikke helt, altså jeg er vant til å drikke de greiene her. Ikke balansere det selv, liksom. I forhold til det hintet som vi fikk nå, så er jeg egentlig ganske stresset. Skal jeg være enig, fordi at jeg har veldig dårlig koordinasjonsevne når det kommer til balanse med hemmer. Min konkurransestikk, at oi, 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 jeg er det kuleste, er veldig, veldig høy. Jeg er fast bestemt at jeg skal vinne med konkurransen her. Albert Einstein ga en gang sin sønn et godt råd. Livet er som å sykle. Du må bevege deg for å holde balansen. Om dette rådet vil hjelpe dere i neste oppgave er usikkert, men god balanse og koordinasjon vil kunne sikre dere et godt utgangspunkt. Erfaring fra servitøryrket kan også være en fordel. Dere skal nå nemlig stable 6 kopper oppå hverandre på et serveringsbrett og balansere dem fra den ene siden av arenaen til den andre. Og det skal dere gjøre med én hånd, bundet fast på ryggen. Dere blir delt inn i 2 heat, der de 4 dårligste i hvert heat går videre til utslagsrunden. Dette her kan vi da. Kan vi det da? Ute i vinteren, jeg har vært servitør i 3 uker, og det var faen det verste jeg gjorde. Tror jeg det er fordel å ta det helt med ro, men jeg tror ikke det er så lite ro da. Du
følte at jeg var ganske rolig. Stablet ganske bra. Dette har jeg full kontroll på. Nei! Jo, nei! Faen! Helvete! 10 centimeter fra den røde streken, så ramler alt. Ok, nå må jeg bare være rolig. Puste med magen. De må videre til utslagsrunden. Det betyr at de to neste som passerer målstreken er trygge. Faen, altså! Herregud, det var sisteplassen, liksom. Poi. Gratulerer, Solveig. Du er trygg. Sandra, Thomas, Marte og Jonas, dere klarte dessverre ikke å komme dere over i tide. Men fortvil ikke, en siste mulighet byr seg i utslagsrunden, hvor dere møter de fire som ikke klarer seg i neste heat. Når jeg startet med de koppene, så var jeg jo rimelig sikkert, ettersom jeg jobbet som servitør i 16 år, at I got this one in the bag. Det beviste at jeg ikke hadde, så det er jo ganske greit at jeg har forlatt den bransjen. Gå bakover, Johanna. Sånn, ja. Sorry. Det er jo... Altså, jeg hadde fått ræva koffer. Nå er det bare én igjen av dere som unngår en plass i utslagsrunden. Førstemann i mål er trygg. Kom igjen, Johanna! Nei, jeg har ikke balanse for 5 flate ører. Hånda driver bare å liksom rispe, og stablingen er ikke god nok. Jeg kommer ikke engang buksa av bordet engang. Dette ble for vanskelig for dere. Vi flytter derfor bordet 3 meter nærmere målstreken for å se om dere får til da. Siste mann i mål må forlate konkurransen. Jeg vet ikke helt om jeg har bedre sjans akkurat denne gangen, og jeg vet hvor helvete det var i stad. Det blir bare å prøve så godt den kan. Jeg heier på søsteren. Ja, det gjør jeg også. Er det noe hjertelig? Nei, jo. Finnes det mulig, eller?
Jeg trodde at jeg skulle bare sette de opp, og så bare danse meg ut. Men fy fader, det var ikke det som skjedde. Kom igjen, Egon! Kom igjen! Det går bra! Det går bra! Masse tid, slapp helt av! Ja! Det går jo fryktelig sakte, og jeg tør jo ikke å slippe blikket fra de koppene. Ja da! Ja da! Gå nå, gå nå! Kom igjen nå! Kjære Sondre og Johanne, ikke for å stresse dere ytterligere, men nå er det bare dere to igjen. Og kun en av dere får være med videre i Siste mann ut. Ikke stress, Johanne! For helvete, slutt å rop! Jeg tror jeg bedde henne å holde kjeften sin. Det ble bare mer stress av det der. Hold kjeften din, for helvete. Jeg tør ikke å snakke til søsteren. Jeg tør heller ikke gjennom det der, ass. Faen, altså! Vi blir jo så etter kveld, Lego, du. Ja, det blir vi hverandre. Fy faen, altså. Jeg blir jo så å si stående på samme plass. Jeg kommer ikke liksom nå videre i det hele tatt. Nå er de forbanna. De er så forbanna. Og så ramlet jo de der koppene mens de bare stod på bordet. Så jeg ble så frustrert. Ja, Johanne og Sondre. Dette går fortsatt ikke så bra. Dere skal få prøve igjen, men denne gangen får dere en kopp mindre å stable. Dere kan starte på mitt signal. Lykke til! Rolig nå! Jeg prøvde å si til meg selv, ro deg ned, Johanna. Prøv å holde hodet kaldt. Det var deilig når jeg kom til slutt i mål. Jeg vet ikke hvor lenge jeg sto der. Jeg var altså så nervepirrende. Jeg har ikke sjans, liksom. Noen ganger må man bare innse at man har noen svakheter her i livet. Slik er det bare. At du er så nær målstreken, så er det er bittert, liksom. Det er sånn at jeg har veldig konkurranseinstinkt. Å liksom gå ut i dag, det var liksom ikke helt et option for min del. Så når det skjedde og det inter og det synket, så stikket det litt der og da. Definitivt. Kjære Sondre, balanse og koordinasjon var ikke din sterkeste side. Du endte derfor sist i konkurransen som nummer 37. Men man skal aldri være høflig mot en kelner, så du skal ha tusen takk for innsatsen. Altså, det har vært veldig artig, definitivt. Det er jo liksom å kunne gjøre det her den ene dag. Det er som å komme inn barnebursdag med, som så veldig tydelig det. Og til dere andre, allerede i morgen, venter fire nye ildprøver dere må bestå for å være med videre i Siste mann ut. Hvem overlever dag to av Siste mann ut? Så prøver jeg å gjøre det litt bedre enn i går. Nei, man trenger jo ikke gjøre noe bedre, for det trenger jeg ikke. Du har gjort det akkurat bra nå. Ja, det er sant. Man trenger jo være best. Og det er jo bare om å gjøre å ikke være sist. Men man vet jo litt med seg selv at...
man liksom ikke har herja, da. Jeg kjenner på presset, så jeg møter den dagen med... Lise, jeg vil ha deg på ditt beste. Og det ja, er ikke det hvis du ikke kjenner at... Nei, men nå har jeg overlevd, så jeg har kjent på det, så jeg er ikke så... Nå har jeg ikke den samme frykten, sant? Jeg får bare ta det som det kommer. Jeg har ingen forventning eller noen ting. Jeg skal slutte å være nervøs også. Kjære deltakere, velkommen til dag 2 på Arena. Hvordan står det til med samarbeidsevnene deres? Kristoffer og Sandra, dere kan avsløre dagens første ledetråd. Ja, jeg har for samarbeidet. Oi! Oi, shit! Oi, oi, oi. Det er en snøskuter. Ja. Jeg har fått hint i dag. Snøskuter, plastikkvarianten. Vi skal jo åpenbart ikke kjøre en snøskuter, så dette er jo et subtilt hint av en eller annen form. Noe skal transporteres. Tipper det er en kropp. Vi skal være liksom fire mennesker inne her, og så skal det gå som samarbeid over. Fire og fire, tror du ikke det? Jeg tror det. Jeg bare forstår ikke disse hintene. Hva er det med disse folka som... Ja, her ser jeg på den. Ja, da skal vi det og det og det og det. Jeg bare... Men det var et veldig godt forslag, da. Ja, er du ikke enig? Altså, skal jeg liksom dra den bortover? Ja, bare liksom matta, liksom. Det er logisk. Du får se. Jeg er litt synsk, jeg er det. Ja, du er det, ja. Går jeg videre der? Du, ja. Gjør du? Men det er en kokk som jeg tror ikke... Jeg vet ikke, hvem er kokk her? Jeg bare har en følelse på at en kokk skal ryke i dag. Oh, jeg bare kjenner, jeg bare kjenner, jeg bare kjenner. En kjede er aldri sterkere enn sitt svakeste ledd. I den første lagoppgaven i Siste mann ut skal dere frakte hele laget fra start til mål inni det store teppet. Det er ikke lov å tråkke utenfor, så hold dere på matta. Laget som kommer sist i mål deles opp i nye lag, og slik fortsetter det til vi står igjen med kun én som må forlate konkurransen. Jeg er så glad for det laget jeg har fått, for nå har jeg fått altså funky twins. Så nå er jeg så glad, for nå skal twinsa, de skal kjøre dette løpet mitt. Høyre, venstre, høyre, venstre, høyre, venstre. Og så bare jobber vi oss fremover på den måten, to og to. Det er taktikk. Det som er veldig viktig, for, som jeg har gjort før, det er når vi er mange sammen da. Så nå må vi holde... Har du gjort dette før? Ja. Ok. Det er sånn at dette er lagteamilling. Det at Amalie tar kontrollen tror jeg er smart, for hun kåla ganske tidlig at hun har gjort det her før. Men vi må også holde det opp den veien. Ja. Det er veldig viktig at alle holder det tight. Så hun hadde en taktikk som vi skulle følge med å liksom presse armen og kjøre på. Så jeg har stor tro på at vi kommer oss videre nå. Det blir sykt spennende. Jeg gleder meg veldig, og jeg føler litt ekstra press nå siden jeg har liksom kommet med ideen. Og hvis den ikke funker, da er ikke de veldig happy lenger, altså. Reglene er enkle. Flytter det samtidig og i en kroppslig harmoni for å bevege teppet fremover. Husk, ikke tråkk utenfor teppet, for da må hele laget stoppe og dere tape verdifull tid. Dere kan begynne på mitt signal. Lykke til! Ikke dutt, ikke dutt, ikke dutt. Vi bestemte oss ganske tidlig for at vi skulle gå for trippetaktikken. Det høres helt sykt ut når jeg står og snakker om trippetaktikk, men altså at vi skulle små trippe oss gjennom. Når vi begynte, så kjente jeg at det her går litt sent. Og så ser jeg jo at de andre kjører på. Det er at nå er det bare å komme seg over streken. Her, ja! Her kommer det! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
Det var veldig bra samhold. Det var godt samarbeid. Men vi tapte, og det er det som teller. Gult lag. Dere endte sist og deles opp i tre nye lag. Det var litt kjipt, faktisk, for det var liksom jeg som var litt sånn på at vi måtte tenke litt mye. Så er det fort gjort at man tenker på det, og ikke på tempoen. Åh, herregud. Dette er trist. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Vi må jo kjøre. Men nå blir det en ny runde, så da er det egentlig bare å tenke tempo. Nye lag. Vi har en plan.
hvis vi to går foran og drar på, og dere står i midten, at vi lar det som er helt bak bare henge på, at det liksom bare drar videre, så løper vi. Vi løper, ja. Det vi faktisk trenger nå, det er rett og slett guts. Så vi er nødt til å bare kjøre på fremover, og går det galt, så må det gå galt. Stram, stram, stram. Ikke noe folde foran. Taktikken er bare å komme seg og gå raskere enn de andre. Men pass på å stramme hele tiden, så det ikke folder seg. For en gang folder seg, så blir det bare kål. Jeg føler at vi får det til nå. Kjenner dere det? Ja, vi ser. 12 deltakere gjenstår etter første runde. Og her får dere en ny mulighet til å rulle dere videre i konkurransen. Lykke til! Bare fortsett! Pulsen er så høy, og vi bare trapper og trapper og trapper framover. Og så ser jeg etter hvert at, til høyre der, at det andre laget, de leder jo. Og så tryner vi, og ser over på andre siden, og ser at alle andre er i mål. Det er bare galt. Og så kommer Amalie og bare, kom! Nei! Åh! Og bare kjefta på meg som å være sånn sersjant i andre verdenskrig. Motherfuck! Deilig å være videre. Ja, men er vi sikre på det? Ja, vi var jo over det grønne før, det. Jeg så ikke noe, nei. Jeg tror vi tok i seieren litt på forskudd og gikk ut av teppet. Rødt lag. Samtlige deltakere var ikke inne i teppet da dere passerte målstreken. Målpasseringen er derfor ikke godkjent, og det er gult og grønt lag som er trygge. Anne, du dro oss videre. Yes! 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 Ja da! Det var lettelse. Det var digg. Det var litt rart å vinne på at andre laget ble diska, men likevel veldig digg. Altså, sorry at jeg skrek så. Nei, du redde oss. Jeg var sånn, gørre! Stikk i deg! Legg det av! Det minner meg om svigerbord, så det går fint. Jeg er vant til det. Amalie skal få så mye blomster av meg at jeg skal sende årlige blomster på denne datoen. Herfra livet til jeg dør. Men kan ikke vi samle oss en av striker faktisk ut av en teppekonkurranse? Det er gøy. Gøy! Ja, gøy. Ikke gøy. Jeg har blitt litt sånn lei meg, for jeg har ikke lyst til å ryke ut. Men hvis jeg ryker ut som nummer 34, så tror jeg kanskje jeg kan begynne å grine. Jeg vil ikke i duell med deg. Nei, ikke er det. Det vil jeg. Med deg. Mot deg. Og det er jævlig å forresten. Ja. Jeg orker ikke i duell med deg. Ofte hvis det skjer, jeg dør. Jeg dør! For jeg følger armene, da taper jeg faktisk. Jeg vil ikke hjem. Jeg tror at jeg må gå først, siden det er en høydeforskjell på oss, da, så at vi får liksom litt sånn slapp forover. Jeg klarer det. Kom her. Stinius og Lise, Arman og Joakim. Det begynner å bli viktig å ikke tape. Dere kan begynne på mitt signal. Lykke til! Stinius og Lise, dere må tilbake til startstreken. Den av dere som nå ender sist, er ute av konkurransen. Jeg gruer meg skikkelig. Hvor mange ganger har jeg gjort den nå? Den fjerde. For mange ganger i hvert fall. Det er liksom så kålete, da. Teppet er jo kjempetungt. Når det først folder seg, så er det veldig sånn vanskelig å få den ut. Så tenkte jeg må passe på at jeg har det rett. Måte! Og det har jeg testet en gang for meg selv, og så får jeg en krøll. Rett ut sånn. Og jeg har prøvd å være forrest noen ganger, og det har gått rett vest. Og det er jo ikke den retningen vi skal gå. Vi skal gå rett frem. Det er helt annerledes å gå alene. Lise og Stinius, nå gjelder det. Det er på tide å gi alt for å overleve de siste mann ut. Dere kan begynne på mitt signal. Lykke til! To skritt, og så får jeg en krøll. Sinus han bare gønna på, og det gikk fort. Så jeg prøver bare å beholde roen og komme meg over den mållinja, og så får vi bare se, da. Jeg falt snublet i mine egne lange bein.
så prøver jeg å gå tilbake for å få orden på det. Ser at hun er ganske langt bak, men at hun tar igjen med stormskritt. Kom igjen! Ikke jobbe! Nei, nå vet jeg ikke om jeg har vunnet, for jeg har gått ut på teknikaliteter før, og jeg var vel egentlig ikke inni... Jeg var... Hva er jeg med føttene? Jeg tenker jo at jeg kom først til mål, men det er en såpass dårlig målgang at jeg kan ikke være sikker på om det er nok til seier. Nei, jeg tror han er videre. Jeg følte at han går foran. Jeg synes jeg gjorde det så godt jeg kunne. Stinius og Lise, denne konkurransen måtte avgjøres ved hjelp av fotofinish. Og Stinius, du tråkket dessverre utenfor like før målstreken. Og det er derfor Lise som er videre. Jeg vet ikke hva jeg føler. Det er jo kjipt ikke å få være med på resten av morgenen, men jeg hadde nok tenkt at det skulle gå bedre. Så ble den liksom stang ut hver gang. Nå orker jeg ikke mer enn sånn her. Nei, det, at du var i beslutten her, faen så jævlig mørkt. At du gir opp, at du bare fortsetter. Ja. Det er så bra. Ikke slutt. Det er litt mer. Nå føler jeg at jeg har bare levd med sånn risiko i flere konkurranser her nå. Men jeg klamrer meg fast. Sånn der koala-baby som jeg nekter å slippe taket. Kjære Stinius, hva kunne du gjort annerledes? Var du uheldig med lagkameratene? Eller var det rett og slett ikke oppgaven for deg? Du endte opp som det svakeste leddet i det rullende teppet, og ruller hodestups ut av konkurransen som nummer 36. Tusen takk for innsatsen. Dette er sånn barnebursdag som jeg skulle ønske jeg kunne hatt hele livet. Litt synd jeg ikke kunne utforske det mer. Er det noen i dette rommet som er bekymret på tapte anrop og ubesvarte meldinger? Eller har du skrudd av alle varslinger og koser dere i konkurransebobla? Henrik og Lini, dere kan avsløre neste ledetråd. Ja, jeg også. Så må jeg gjøre en telefon. Og med en telefon så pleier jeg å ringe. Det er det hintet jeg har. Vi ringer ingen bjeller. Vet du hva? Kall meg blond. Hva tror du dette her er da? Jeg vet ikke, det er noen taller her da, men jeg er jævlig dårlig. Hvis det er noe med telefon, så er vi gode på det. Ja, vi er gode på det, ja. Ja, ja, nummeret til. Notifications, mye damer. Ja, ja. Man husker jo nummeret til nummer skal ha vannet i sammen. Du må jo det. Det er ikke det akkurat du trenger å lage det. Jeg håper jeg bare kan ringe mitt eget nummer fort, for kjapt og ferdig, så er jeg videre. Men jeg frykter at det kommer til å være litt mer komplisert enn det. I denne konkurransen har det stor betydning hvor mange kontakter du har på telefonen, og dermed hvor ofte telefonen din ringer. For nå skal alle sammen henge sin egen telefon opp på veggen. Og den første av dere som mottar et innkommende anrop, ja, den må dessverre forlate siste mann ut. Jeg tenker at denne type konkurranse er helt forferdelig for min del. Den telefonen min ringer non-stop. Så nå takker jeg for meg. Jeg tenker for en rotten oppgave. Jeg kjenner at det synker litt sammen og kommer på at det siste jeg sier til da min sønn sine besteforeldre før jeg dro hjemmefra i dag, er å bare ringe. Jeg er tilgjengelig på telefon, og jeg ringer opp igjen hvis jeg ikke tar telefonen. Jeg er jo i den situasjonen nå at jeg faktisk venter en telefon uansett, fordi samboeren min er to uker unna termin. Å få den fødselstelefonen nå, det hadde vært greit. Det hadde vært greit. Da tar jeg min hatt. Da kan jeg ikke love at jeg kommer tilbake. Da kommer jeg i hvert fall tilbake som single. Ja. Mario? Nei, Mario, du jukser allerede.
Når jeg er på innspilling og er her, så har jeg ikke telefon på da jeg er på flymodus, og tok ikke den av. Og det ble oppdaget da, så da ble jeg tatt for å jukse fra hele gjengen. Åh, for dem som har sett den mannen på Ex on the Beach, så vet de jo hvor kynisk han er. Han driver og pleier damene det, liksom. Han pleier oss på samme måte her, vet du. Det ble ganske varm i pappen, og alle sa at jeg stod og jukset, og ble jeg litt stresset. Har dere noen gang ønsket sterkere at telefonen ikke skal ringe? Eller venter akkurat du på en beskjed som kan komme når som helst? Om det er gode nyheter i andre enden eller ikke, akkurat her og nå, så er det dårlig nytt. For den som blir oppringt i løpet av 5 minutter, går inn i elimineringsrunden. Varsler og meldinger teller ikke. Vi registrerer kun anrop. Tiden starter på mitt signal. Lykke til! Jeg må si at alle konkurransene vi har hatt hittil, så er dette den mest nervepirrende. Jeg holder på å få panikkanfall. Altså, det går an å bli så stresset. Når jeg sitter og ser på telefonen, så er ikke stressnivået mitt så høyt. Annet at lysten til å lage det TV-øyeblikket er der. Jeg tror også at jeg skal dø, at telefonen min ringer, at jeg ryker ut. Alt er bare helt forferdelig. Jeg sitter jo faktisk og blir litt rørt av å sitte og se på min egen telefon og tenke på at snart kommer dette barnet. Jeg gleder meg jo helt vanvittig mye. Jeg har så mye push på så mye forskjellige apper. Oi, VG pushe, Futmo pushe, Snap pushe. Jeg har ikke giddet å slå av noe av det. Så jeg sitter der og jeg tenker, der er så få som ringer meg på dagtid. Så jeg følte meg ganske sikker, jeg. Å sitte og vente der er veldig, veldig stressende. Jeg har jo nesten ikke neglebånd igjen, for jeg har spist opp alle negler jeg sitter der. Så det blir helt sort der. Det er bare inni hodet mitt at jeg skal klare det. Jeg skal komme videre. Jeg bryr meg ikke så mye om de andre. Jeg skal bare komme videre selv. Det der er helt sykt. Det må være et mirakel, fordi min telefon har aldri vært så stille før. På et tidspunkt så kan det hende jeg må forlate kompleksen for å få et barn. Og det å bare få lov til å sitte i 5 minutter og tenke over det, er jo egentlig en helt magisk ting. 5 minutter har gått. Vi kjører derfor 5 nye minutter. Det er den første som blir oppringt, er ute av konkurransen. Helt grusomt. Vi satt der, svetta, rista, hadde det fryktelig vondt. Det var 5 lange minutter, og så går du ut i sudden death. Og vi sitter og puster, sekundene tikker. Det at det ikke er noen telefon som har ringt enda, gjør jo hele ekstra jævlig. Unnskyld meg. Nå får du bare briste eller bære, men jeg er helt sikker på at det er jeg som ryker. Så jeg følte meg ganske sikker, jeg. Snart kommer dette barnet. Jeg gleder meg jo helt vanvittig mye. Noen måtte jo få den telefonen, og jeg var helt sikker på at ikke det kom til å bli meg. Hei, dette er Trymme Lørdan fra Nettavisen. Er det Nettavisen som ringer, ja? Nå er jeg midt i opptak på Siste mann ut, og du gjorde at jeg røyk ut. Jeg røyk ut av konkurransen nå. Men sånn er det. Dette her er jo en type konkurranse hvor alt kan skje. Og noen må jo ryke ut, og denne gangen var det meg. Ja, men den er grei. Ha det. Ha det.
det å ryke på en så rett og slett idiotisk oppgave, hvor du ikke engang har prestert noen ting, det er altså så kjedelig at du vil bare ikke tro det. Kjære Mia, i denne konkurransen var det dessverre en ulempe å være et ettertraktet intervjuobjekt. Du får trøste deg med at avisene bryr seg om deg. Du ble nummer 35 i Siste mann ut. Tusen takk for innsatsen. Dette her er noe av det kjekkeste jeg har vært med på lenge. Det å få lov å være så barnslige sammen med en gjeng med så barnslige folk, det er noe hvert et menneske burde egentlig ha prøvd seg på. For det er så gøy. Kjære deltakere, dere er en gjeng originale personligheter, helt unike hver og en. Men likevel er vi alle kopier av våre forfedre. Thomas og Anna-Lisa, dere kan avsløre neste ledetråd. Skal vi bare rape opp? Hva skjer? Oi! Vi har fått musikk som hint. Og det, da skulle man jo tro at det er liksom sånn, «Gøy, dette her kan jeg!» Men er det noe jeg har lært så langt i denne konkurransen, så er det at du vet aldri hva som skjer. Du som ekspert har jo veldig mye å komme her. Kommer han på? Skal han snakke om Beatles eller Barstok? Ha det, faen. Jeg kan ingenting. Jeg ser du driver og øver på nasjonalsangen her. Kan vi bare teste en gang nasjonalsangen? Vi må høre det stykket. Sånn at vi bare vet. Okay. Er vi klare? Ja, synger «Ja, vi elsker» nå. En, tre. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Furuvevet over vannet. Vi har aldri hørt på musikk, fordi vi er alltid to. Så sånn som på trening når folk hører på musikk og plugger i AirPods. Vi trener jo alltid sammen, så da snakker vi alltid med hverandre, så vi har aldri hørt på musikk. Det er bra. Saga natt som senker, drømme på vår jord. Ja! Oi! Kan du da? Imitasjon er den ypperste formen for smiger, heter det. Derfor er det ikke alltid like lett å vite hvem som sang låta du er så glad i aller først. Og i denne oppgaven skal vi teste om dere kan skille en coverlåt fra en original. Dere kan ta plass på dansegulvet. Ok, dette bør jeg ha god kontroll på. Spotify sier jeg er topp 4% i Norge som hører mest på musikk. Så akkurat der og da tenker jeg at jeg er jo egentlig favoritt her nå. Jeg har aldri vært så selvsikker i hele mitt liv, og det er jo enorm fallhøgde å gå ut så hardt, men hvis jeg ikke klarer det her, så kan jeg bare reise hjem, ass. I høyre hånd har dere nå et norsk flagg. Flagget løfter dere dersom dere tror låta dere hører er en original av en norsk artist. Hvis dere mener dere hører coverlåt, blir dere stående i ro med begge hender ned langs siden. Når låta stopper, får dere et signal, og det er da dere må gjøre valget. Når musikken starter, er vi i gang. Lykke til! Det har jo hendt meg før selvfølgelig at en låt har vært skrevet av en annen artist som du trodde var originalen. Så, men jeg gleder meg å høre litt god musikk i hvert fall, så det er jo i hvert fall alltid en positiv ting. En himmel full av stjerner, låt ha så langt du ser. Låta kjenner jeg igjen, altså. Den her har man jo sunget mye i barnehagen. Da tenkte jeg med en gang, det her er originallåt, må det jo være. Sammen skal vi leve. I det jeg tar opp flagget, så ser jeg at det er ganske mange som holder nede. Og da begynner jeg å bli usikker. Dere hørte Barna Regnbuen med Lillebjørn Nilsen. Det er en coverlåt. Basert på Pete Seegers My Rainbow Race. Veldig mange klarte dette her og bare tenkte, å nei, nå er det min tur, nå ryker jeg faktisk på det jeg driver med. Hvis ikke det er en originallåt, da finnes det ikke originallåtet her ute, i hvert fall i Norge da. Dette her er liksom strukturell svikt av samfunnet. Rainbow Race heter låta. Det er den steik, altså. Nå er jeg irritert på det barnehagepalta. Det er jeg, altså. Kjære deltakere, gjør dere klare for neste låt. Når det kommer til taktikk, så spiller jeg sannsynligheten knallhardt. Det er rundt 2%, 3% etter hvert sjanse for å ryke ut.
det er veldig lite. You've been down the dark detours, you have seen most of it all. Crashed into a million faces. Kurt Nilsen, kongen av cover. You got so much on your mind right now, it doesn't even help to try. Fool me once, shame on me, fool me twice, shame on you. Så nå tenker jeg bare, jeg har blitt lurt en gang, nå blir jeg lurt igjen. Dette her er ikke en cover, så det er bare gønne flagget opp. Altså, Kurt Nilsen har jo vært med på Idol. Det er jo en cover-konkurranse. Så da går vi for ikke original. Dere hørte Rise to the Occasion med Kurt Nilsen. Det er en original. Så måtte jo det her være den ene sangen som han har skrevet selv, da. Neida, jo da. Det var utrolig godt å komme videre fra den konkurransen. Nå kjente jeg at jeg hadde ikke lyst til å ryke på akkurat musikkunnskap. I'm still here, ready to rock and roll. Kjære Morten, Jonas og Trine Lise, da er det bare dere tre igjen. Gjør dere klare for neste låt. Jeg har aldri hørt den før, og tenk egentlig bare det er 50-50 her, så får du bristet bær. Da jeg og Morten ender opp med å stå der sammen, og valgte det samme, så tenker jeg, ok, nå ryker jeg i hvert fall ikke ut. Jeg håper jo at jeg tar meg Morten av matta og går. Dere hørte fru Jonsen med Inge-Lise Rypdal. Det er en coverlåt, basert på Jeannie C. Reilly's Harper Valley PTA. Det vet jeg, for jeg har sett på hver gang vi møtes. Boom. Det var ekstremt deilig å ikke ryke. Det var veldig deilig at det var fru Jonsen som fikk meg i land. Altså, jeg har drevet med idrett hele livet, og jeg er jo egentlig et konkurransemenneske. Så det å takle stress er noe jeg bør mestre. Men jeg fatter ikke det, hva som skjer her, for jo, du har jo fire eksamener, muntlige eksamener hver dag. Den stressen det tar deres knekken på meg. Nå er det alvor, så jeg skal ikke ut. Konsentrer deg om det du skal gjøre. Gi sona, fokus, og så få jobben gjort. Kjære Jonas og Morten, dette er siste sjanse. Neste låt starter straks. Så nå er ikke jeg ekstremt god i matematikk, men vi er 36 stykk, og det er 50-50 fire ganger. Så sjansen for at jeg er den eneste som har feil fire ganger på rad, den er ufattelig lav, egentlig. Jeg kan ikke rykke på den her. Jeg kommer til å vinne. Jeg skulle til fjells for å jakte deg. Bussen var ganske sein. Jeg ser at Jonas har flagget oppe, midt er nede. Jeg aner ikke hva som er riktig. Så jeg er så shaky i kroppen at jeg står der og egentlig mister munnen og mæle. Dere hørte, jeg krasa faren Steinbru med Hellbillies. Det er... Jeg trenger ikke være noen vinner. Jeg må bare ikke være en taper. En coverlåt. Og sett på Hal Ketchum's Past the Point of Rescue. Det å gå videre er så jævlig deilig. Helt sykt. Jeg kunne ikke bruke de nordnorske glosene mine på TV en gang, så jeg skal holde meg på god for det. Så da var det snakkast og farvel, da. Kjære Jonas, du elsker sikkert musikk du også, selv om du ikke helt vet hvor den kommer fra. Du gjettet dessverre feil på alle låtene, og du endte da som nummer 34. Tusen takk for innsatsen. Til
dere andre som fortsatt er der ute og skal pine dere gjennom nye, smertefulle timer. Nyt det, men vit også at det er deilig å være ute, for nå har jeg det bra. Jeg har det ikke bra. Bare nyt det. I dagens siste oppgave trenger dere ikke ha lappen, men det er en fordel å ha vært borte i dette før. Og hva dette er, det kan Dennis og Morten avsløre når dere åpner neste ledetråd. Er du klar? Ja! Oi! Jeg hadde en radiostyrt bil da jeg var barn, så det her tror jeg blir gøy. Jeg tror kanskje her er en av de første konkurransene jeg håper at jeg klarer å surfe meg lett inn i hvert fall. Har du erfaring med dette, Espen? Jeg har kjørt mye radiobil. Har du det? Ja, jeg var med i Hurum RC, som var en radiostyrt bilklubb, og kjørte løp med sånne biler. Tenker hintet om radiobil passer meg bra, men jeg vet ikke om det er noe i tillegg til å kjøre radiobil. Hvis det bare er å kjøre radiobil, så er jeg ganske sikker på at det ikke er dårligst. Denne oppgaven misunner jeg dere. Jeg elsker å kjøre radiostyrt bil. En og en skal dere nå få bryne dere på en ganske lett løype, men med tanke på at den med dårligst rundetid ryker ut, så er jeg spent på hvor lett det faktisk blir. Her gjelder det å holde hodet kaldt og ha kontroll på gassen. Jeg tenker før hver eneste oppgave, dette tror jeg kommer til å naile. Så jeg tror jeg kommer til å være ganske god her. Det er ikke noe walk in the park, dette. Også så alvorlig. Ja, men det er jo... Nå gjør jeg det vanskeligere enn det, for det er ikke så vanskelig. Dere skal nå kjøre den radiostyrte bilen en runde gjennom løypa. Den som til enhver tid har svakest rundetid, stiller seg i den røde farezonen. Den av dere som står igjen i farezonen når alle har kjørt en runde, er ute av konkurransen. Første deltaker ut er Anna-Lisa. Det at jeg måtte være først ut, synes jeg jævlig dårlig gjort. Jeg sa det til Kai Thomas rett før. Det er bare sånn, nå er det typisk. Ja, det var det. Vi sa det. Anna-Lisa. Boom! Åja, ok, vi er i gang. Og så var vi i gang. Og så merker jeg at jeg har ikke noe kontroll her. Og så stopper det opp. Det bare stopper opp i hodet mitt. Det, jeg begynner jo, de roper og heier på meg. Ja, men ta til venstre, Henrik! Henrik! Og jeg begynner å skrike til bilen. Ja, bra! Ja! Flytt deg! Pust magen! Altså, skjønner jeg at det er min Gud. Det er jo jeg som er i kontroll. Jeg bruker så å stryke til den. Så tar jeg 2 sekunder for å bare roe ned meg selv. Anna-Lisa. Som første deltaker fikk du en rundetid på 2 minutter og 10 sekunder om å ta plass i farezonen. Det at jeg måtte være først ut, synes jeg var jævlig dårlig gjort. Det er dårlig gjort. Kristine Danke. Altså, du står der jo og tenker, Fille, nå skal du ut. Neste deltaker.
her står jeg. Vel fortjent. Dette var ikke min oppgave i det hele tatt. Jeg var stresset fra første stund når vi fikk vite oppgaven, fordi jeg aldri kjørte radiostyrt bil. Det er liksom ikke helt min ting. Andre veien når du rygger. Sånn, ja. Der, ja. Rolig. Jeg synes det var veldig stressende med alle folkene rundt, som roper og skriker og alt det der. Gå rundt og kikk på åpninga. Venstre, andre vei, rygg. Det føler jeg liksom... Du ble utrolig stresset, og skjelven på hånda. Sånn, ja! Ikke hele veien. Trine, med en rundetid på 2 minutter og 34 sekunder, må du dessverre ta plass i farezonen. Når jeg så at Trine plutselig fikk mer tid enn meg, så var det bare sånn sjokkerende, for jeg var helt innstillt på å dra hjem, faktisk. Jeg vet hva dere er langt om. Når du står og tenkte ingen kommer på? Jeg var helt sikker på at nå går jeg ut. Så det at jeg nå står her, I'm still here, det er undre. Yes. Kan man si det? God is good! Jeg tror det er som ryk nå, dessverre. Men sånn er gamet. Christian er litt cocky og tar noen push-ups før han starter, men han kjører også veldig bra bil. Så det visste han nok før han gjorde det. Sånn skal være. Det skal være. Og så tenkte jeg sånn, jeg må tulle litt. Det er gøy å tulle litt med hverandre, så jeg tar en liten rulle. Kom igjen! Det jeg gjør det, så tenker jeg, shit, tenk hvis jeg driter meg ut nå. Og jeg kjenner at jeg blir nervøs, og det gjør at jeg bare plutselig tenker litt sånn ulogisk. Så det der med høyre og venstre og sånn, ble plutselig veldig mye vanskeligere enn jeg så for meg. Fy fader, nå kommer jeg til å ryke ut, fordi nå har jeg tullet. Og så har jeg blitt så nervøs av min egen spøk, at det her fikser jeg ikke likevel. Oi, oi! Ja, der tror jeg det går. Men så heldigvis jeg hører de andre, og bare det å høre heiningen, for det hjelper meg litt til å holde roen, da. Litt bak, og så sving andre veien. Jeg var så lettet. Jeg må slutte å tulle sånn i forkant, fordi det var alt for nervepirrende. Arrogant vil noen si. Det var en nord. Elegant vil jeg si. De fleste er unge. Det er noen annen som ikke har sluttet med den leken der. De holder på med det ennå. Det er helt skjelvende. Da er det bare deg igjen, da, Solveig. Det eneste du trenger å gjøre er å slå Trines rundetid på 2 minutter og 34 sekunder. Lykke til! Jeg sto jo lenge og så på de andre. Jeg sto jo helt til sist. Det ser tidligvis utrolig enkelt ut. Oi, nei! Og så viste jeg for min del at det ikke var enkelt i det hele tatt. Når jeg begynner å styre mot å kjøre over og måtte ha hjelp for å få det, tenkte jeg, oi, nå ser det ut som at hun er enda dårligere enn det jeg er. Så da tenkte jeg, ja, kanskje det her går allikevel. Egentlig så var planen min å bare kjøre ganske raskt. Det visste jeg var en dårlig taktikk da. Solveig, du har 1 minutt igjen på å slå Trines rundetid.
Jeg er litt lei meg for at jeg er ute av konkurransen. Mest fordi at det har vært så hyggelig å henge sammen med denne gjengen her. Gud, vi var like dårlige. Man er jo glad for å gå videre, selvfølgelig. Jeg skulle ønske at Solveig hadde vært med videre også. Men sånn er gamet. Kjære Solveig, det ble litt mye tut og kjør. Håper du er bedre i trafikken enn du var på bane. Du har strøket i oppkjøring, og du ender dessverre som nummer 33. Tusen takk for innsatsen. At jeg har strevd meg gjennom så mange fag på universitetet og endt opp med å surre rundt med dette opplegget her og bli så engasjert og så nervøs, det er jo helt sjukt. Liker du siste mål ut? Hvis du ikke vil gå glipp av noen klipp i fremtiden, så kan du abonnere på vår kanal ved å trykke her. Vi ses!